kommanderende admiral melder. I natt har tyske krigsskip forsert Oslofjord festning under kamp med festningens batterier og fortsatt videre. Stemmighet i regjeringen om at man ikke kunne gå med på de forslag som var stilt fra tysk side. Det er en uhørt voldsdåd Tyskland her har gjort seg skyldig overfor Norge. Tyskerne unnskylder sin handlemåte med at de måtte gjøre dette i det de påstår at hvis ikke ville England og Frankrike gjøre det samme.